55 og ned her, og 56 og oppover der, og dette landet i midten på scenen. Da vi tilbake til basic igjen. Kvart vending til høyre. Ny kvart vending til høyre, slik at ryggen vender mot dommerne. Vending til høyre. Og front mot dommerne igjen. Skal vi da splitte denne klassen også? Det betyr at 51, du tar et litt skritt tilbake, 53 like så, og 55 like så. Så kommer dere over til høyre. Og så får vi da dere med 51, 53, 55 på denne siden. Kommer dere fram her. Så bare bytte litt på dere. Sånn, siden pallen har blitt glemt igjen en annen plass, at nummer 6 og 5 og 4, de tar bare et bittelite stepp fram, så premieutdelerne vet hvem som er hvem. Og så blir det stående på bakre linje, og så gjør vi det sånn i mangel på pall at vi da gjør litt ekstra ære på de topp tre, og da sier vi at pallplassen nummer 1 er her, og så sier vi at 2-erne er her, og 3-erne er her. Sånn så dere får stå litt lenger fremme i forhold til de som skal ta bilder og greier som pallplass, jenter. Ok, vi begynner som alltid vi med sjetteplassen, og denne gangen ble det Trine Lise Stuevold. Nummer 5 denne gangen, Ann-Kristine Karlsson. Nummer 4, Linda Kristin Jensen. Så er det da jentene som er på pallplassene, dog uten noen pall til stede. Tredjeplassen er da den lengst fra meg, rett til venstre for dere, for midtkrysset. Og denne gangen på den som kom på tredjeplass denne gangen, Vivian Gjerseth. Kom igjen nå, Janne!
Tar du et bitte lite stepp til din venstre da, for nå står du på, helt på midten. Sånn ja, jeg skal ha det riktig, jeg vet du. Ok, nummer to denne gang, Anniken Frøysli. Så gjemmer vi da igjen litt plass I midten der til årets norgesmester I både fitness master eller veteran om dere vil, Janne Krohn.